Niklas har vært her og skygger Kåre og trenerteamet denne uka. Hvordan har det vært? Det har vært skønt. Jeg har gledet meg til det opphold, så det har vært deilig å komme i gang. Det var godt å se gutterne, og der ble arbeidet godt. Det har vært deilig å se Kåre og Christian arbeide. Så jeg har haft en riktig god tid. Hvilken lærdom er det du får i å være med sammen med dem? Det, for meg var det primært sånn å kikke på spillestil, lederskap, måten liksom å drive laget på, sammenholdet også. Så jeg føler jeg har fått mye med. Jeg har lært noen gode ting her i forhold til hvordan at, de gjør tingene, som jeg kan bruke med fremadrettet. Men du har jo vært i Liverpool og din tidligere klubb Arsenal og fulgt i år. Hva er forskjellene her? Der vil jo alltid være en forskjell på diverse ting i forhold til selvfølgelig kvalitet, liga og sånn. Men det som er ens, vil jeg si, det er viljen til å lære og viljen til å bli bedre. Og det kan du finne i alle klubber og alle steder. Så det synes jeg har vært virkelig positivt å se. Nå har du vært her i noen dager og sånn. Hvilket inntrykk har du fått av klubben? Jeg har fått et veldig godt inntrykk. Alle har vært virkelig, virkelig hjelpsomme og søde. Det har vært deilig å være på banen her. Jeg synes at det har vært et meget vellykket opphold. Og nå skal vi så bare lige vinde kampen i morgen mod Lyn, så har det vært helt perfekt. Snakker vi her nå? Hvordan er det å snakke vi om en klubb du egentlig ikke er en del av? Vi skulle jeg måske ikke ha sagt. Jeg tror, at når man har vært vant til fodbold, så fodbold er vi. Skjønner du, fodbold er vi, ikke klubben er vi. Men nej, når du selvfølgelig har været her og været tilknyttet, så håber du selvfølgelig på, at man slutter godt af med en god sejr. I morgen, så Lyn, du kjenner kanskje ikke til Lyn så godt, du kjenner jo ikke Ranheim så godt, men hva skjer det for deg en kamp som i morgen? Hvordan vil vi fremstå? Jeg håper på bedste vis. Altså, nu kender jeg jo slet ikke noget til Lyn overhovedet. Jeg har bare lige været med på træningerne jo her, som sagt, så det bliver spændende at se, hvad der sker i morgen, men jeg håber bare på sejr. Vi ser dig på sidelinja. Hvordan er det som, hvordan vil du være på sidelinja i morgen? Det vil tiden vise. Og helt til slut, er det her en liten jobbsøknad fra nyåret? Kåre er jo trening som fortsatt, og vil kanskje ha en del i ansettelsesprosessen. Er det en jobbsøknad? Nej, det er det ikke. Det er bare noget erfaring, jeg driver med min gode gamle træner. Men planen er stadig at blive boende i København og fortsætte med at arbejde med det, jeg arbejder med der. Tusind tak for intervjuet, og så glæder vi at du ser her i morgen. Tak skal du have, Ivan. Yes.